I dag skal vi lage en slik nøkkelring, eller pynt, som kan henge på sekken for eksempel. Her ser dere en til med litt mindre detaljer på. Begge to er inspirert av samisk kunst og håndverk. Og nå skal jeg vise hvordan vi lager dem. Først så må du ha filt. Det er en type stoff som vi skal bruke til å sy. Og du velger deg ut den fargen du vil ha. Og jeg velger nå farger basert på det samiske flagget. Blå er en av fargene i det samiske flagget. Jeg legger malen min på og tegner rundt. Jeg tegner med en mørk blyant, en bløt blyant, for da synes det litt bedre på stoffet. Jeg har ikke lyst til å tegne med tusj, fordi det synes nesten litt for godt på stoffet, så hvis jeg klipper feil, så vil tusjen synes. Nå klipper man bare ut sirkelen sin. Vi skal ha to slike, en forside og en bakside. Når jeg klipper, så legger jeg malen rett ved siden av den andre som jeg klippet ut, eller ved siden av et hjørne. Jeg legger aldri malen sånn at jeg tegner den opp midt på stoffet. For det blir litt mer for meg å klippe, og det blir litt sløsing med stoff. Nå har du en forside og en bakside, men før du syr dem sammen, så skal vi ha på litt mer pynt. Og da velger jeg nok en farge som man finner i det samiske flagget, nemlig rød. Dere ser nok en gang at jeg tegner helt i hjørnet av stoffet. Aldri midt på stoffet. Denne her skal jeg nå brette i to, og så skal jeg klippe av litt av kanten rundt hele, sånn at denne sirkelen som jeg lager nå er litt mindre enn de blå sirklene. Her kunne jeg også egentlig hatt en mindre mal som jeg kunne tegnet rundt, en rund form til som jeg kunne tegnet rundt for å få en mindre sirkel. Denne lille sirkelen skal nå sys på en av de blå sidene. Jeg skal klippe ut enda flere biter og vise dere hvordan jeg skal sette de på. Jeg velger nok en gang farger som man finner i det samiske flagget, nemlig grønn og gul. Jeg klipper ut et lite hull i denne grønne her først. Og gjennom det lille hullet så skal man ha noe på innsiden, som dere ser på den som er ferdig der. Den har nemlig aluminiumsfolie, eller sølvfolie, i midten. Og samene lager ofte ting der de har kråkesølv i midten. Og kråkesølv er noe man finner ute i naturen. Men hvis man ikke har tid til å gå rundt og lete etter kråkesølv, så går det an at man bruker aluminiumsfolie på denne oppgaven her. Da bretter man den bare litt liten, sånn som nå, sånn at den synes gjennom hullet. Så dere ser at det er litt glansfullt og skinner litt i den. Nå begynner jo denne her å ligne litt på den andre, den som jeg hermer etter. Det går også an å lage en med bare firkant i midten og kråkesølv inni der. En med litt mindre pynt og detaljer, sånn som her. Men jeg synes det er veldig fint med å bruke litt flere forskjellige farger, og farger med litt kontrast til hverandre, og bygge den opp i flere lag, sånn som her. Og aller først, før vi begynner å sy de sammen, så kan det være lurt å ta litt grann lim på, sånn at ting fester seg litt. For da er det lettere når vi skal sy. Og hvordan vi syr den sammen, det viser jeg i film nummer 2.